I sommer så kjøpte vi jo hele magnesiumlinja med knuseri, kalsinator, dorkar og flere produksjonstrinn. I alt en 6-8 bygninger som vi har kjøpt og overtatt og skal drive mye av og klare for ny industri. Det veldig bra og veldig bra for markedet. Vi trenger ny industri til her og ja, og for å få ny industri så trenger vi mer klargjort areal. Nå gir vi muligheter til nye aktører for å benytte av det flotte arealet vi har her inne. Så området i midten der borte jo nærmest det vi kaller indrefileten av industriparken. Det der det best tilgang på infrastruktur, mest sentralt i forhold til støttefunksjoner og andre ting. Og ligger veldig tett på annen industri. Så det viktige områder i industriparken. For andre arealer så gjør vi om til åpne områder for å kunne ha bygningsmaterialer eller verktøy eller midlertidig aktivitet. Vi har også leid ut ett av de byggene. Det nyeste bygget allerede leid ut. Den kalsinatoren her, det et spennende bygg. Det egentlig bygd i 1984 og ganske solid og bra. Det har en litt unik utforming som gjør at vi kan se om det andre bruksformer for et sånt bygg nå. Det kan være testing, pilotering eller å bruke det som kalsinator fortsatt. Det får vi se på.